Takk, president. Da vil jeg få rette nok et spørsmål til finansministeren. Kildeskatten er et meget hett tema hos mange av de som berøres. Klagestormen har vært sterk og vedvarende. Mange utenlandspensjonister har kommet i en svært vanskelig livssituasjon grunnet dobbeltbeskatning og vansker med å framskaffe dokumentasjon. For mange er det helsemessige årsaker til flyktningen og ikke skatteflukt. Allikevel kan en få inntrykk av at de behandles som skatteflyktninger. Hva er grunnen til at statsråden ikke foretar seg noe når en åpenbart har forberedt kildeskatten for dårlig? Statsråd Sigbjørn Johnsen. Ærede president, jeg deler nok ikke helt forutsetningen for spørsmålet. Det har riktignok vært et jevnt sig av henvendelser om den innførte kildeskatten, men de har delvis knyttet seg til ulike ting, informasjonsbehov, uenighet i selve saken, og problemer enkelte har hatt med å skaffe seg dokumentasjon for å oppnå trekk eller fritak. Jeg har også lyst til å understreke at de aktuelle pensjonister ikke blir behandlet som skatteflyktninger. Begrunnelsen for å innføre kildeskatt var tredelt. Det ene var å sikre skattefundamentet mot urimelig uthuling. Det andre er at en skal og for så vidt da sikre likebehandling mellom bosatte og ikke bosatte pensjonister i Norge. Det andre og selvsagt den skal også sikre sammenhengen mellom finansiering av pensjon og beskatningen av pensjon. Og når en først har vedtatt regler, så betyr det at den enkelte selvsagt må dokumentere sin skattemessige stilling. Kildeskatten gjelder bare de som har emigrert fra Norge i henhold til skatteloven. De som har bosatt seg i utlandet, men som fortsatt er skattemessig bosatt i Norge etter skatteloven, de skatter hit innenfor eventuelle skattebegrensningsregler som vi har i dag. Og klager som vi da har fått over det systemet, har ingenting med innføring av kildeskatten å gjøre. Så er det slik, president, at reglene om kildeskatt på pensjoner har gjennomgått en grundig forberedelse, utredning og høring, og har vært jevnlig omtalt i media. Og det har skjedd siden 2004. Det var på en bred høring i forbindelse med et høringsnotat i 2007, og en lang rekke organisasjoner som deltok i høringen var faktisk positive til innføring av kildeskatt. Så det har vært en lang forberedelse for selve vedtaket ble gjort i Stortinget. Når det gjelder informasjon, er det i tillegg til den nevnte medieomtalen gitt omfattende individuell og generell informasjon fra Skattedirektoratet og Finansdepartementet, både på de aktuelle hjemmesider og brev til den enkelte pensjonsmottaker og svar på henvendelser. Så min oppfatning er at den har utvist en ganske stor aktivitet i forhold til det å både informere om og bidra til en god og smidig innføring av kildeskatten. Så er det slik at når det gjelder skatteetatens kapasitet til å behandle den enkelte saken, så har jeg nå tatt grep for å effektivisere behandlingen, og en har samlet det ved ett skattekontor i Skatt Nord. Den konkrete pågangen fra skattytere ved årsskiftet 2009-2010 har gjort at saksbehandlingen har tatt litt lengre tid, men jeg har tillit til at dette problemet nå vil gå over, at det er et forbigående problem. Så må det legges til grunn at en person som ansett bosatt i en annen stat har kontakt med skattemyndighetene i vedkommende stat, slik at den kan få den aktuelle dokumentasjonen. Og på dette punktet så har departementet fått mange henvendelser. Og som en følge av det, blant annet i forhold til Spania, så tok departementet et initiativ til et møte med spanske skattemyndigheter, og det viste seg at den nødvendige dokumentasjon i de aller fleste tilfeller var enkel å innhente for de som har opptrådt som skattemessig bosatt for eksempel i Spania. At de som ikke har oppfylt sine skatteforpliktelser overfor Spania ikke får dokumentasjon, er jo nettopp meningen med et slikt krav. Så at det er misnøye med innføring av en ny skatt er nok noe vi må leve med. Noen vil mene at skatten er urettferdig, mens andre selvsagt mener at skatten er riktig og rettferdig. Og for øvrig, som jeg sa tidligere i mitt svar, så mener jeg at innføringen av selve kildeskatten er godt forberedt, og det er gitt gode opplysninger om saken. Representanten Gundersen til oppfølging. Jeg takker for svaret. Det er heller ikke overraskende. Altså, dele beskrivelsen, det gjorde man ikke under behandlingen heller. Da mente jo en samlet opposisjon at den skulle sendes tilbake på grunn av dårlig
forberedelser, og de organisasjonene som kan noe om dette her, var også entydige på det. Men jeg kan jo sitere fra Skattedirektoratets eget internblad. Der står det jo at brevordneren til en av saksbehandlerne knakk sammen ganske fort etter at saken kom. Og en av dem siteres på at vi hadde regnet med at mer var avklart før det braket løs. Sånn at jeg tror man skal være ganske ydmyk. Altså, alle kan gjøre en dårlig jobb, men det blir litt ille når man ikke kan innrømme det. Og det her går faktisk utover en god del svake personer som har flyttet utenlandsk av helsemessige årsaker. Ja, absolutt ikke skattemessige. Og de sparer til dels Norge for ganske betydelige utgifter. Og det at de fleste gir opp etter hvert, det rettferdiggjør ikke at man ikke ser på de spesielle utslagene som innføringen her har gitt. Statsråd Johnsen. Jeg tror du må skille to ting i denne saken. Det ene er selvsagt den generelle misnøyen som mange vil ha over at det faktisk er innført en slik skatt. Altså, det vil det alltid være. Så kan det godt hende at en ikke har hatt rask nok saksbehandling, og det ligger jo for så vidt også i mitt svar, ved at en nå har konsentrert behandlingen av slike saker til ett skattekontor, og at det kanskje i en periode har vært satt på for få ressurser. Men alt i alt så mener jeg at dette er en sak som har vært godt informert om, og det faktum også at en har tatt kontakt, særlig med skattemyndighetene i Spania, viser jo at en er opptatt av å få til en smidig innføring av denne skatten. Så en skal alltid være åpen for å gjøre ting bedre. Det kan godt hende at det er ting vi også kan lære av denne saken i forhold til informasjon og andre ting, men at kildeskatten har kommet for å bli, det tror jeg er et faktum som ligger der, med mindre et annet flertall i Stortinget skulle finne på å avskaffe den, Representanten Gundersen. Ja, det er heller ikke tema. Det er det vel ingen som har diskutert, men poenget er å få en skikkelig behandling av de som blir rammet av det, og at de gis gode muligheter til dokumentasjon. Altså, statsråden var selv inne på dette med aktuell dokumentasjon. Jeg har et eksempel fra en som har flyttet til et helt annet land enn de mest kjente, men et land vi også har skatteavtale med. Han skal ikke betale skatt i henhold til den skatteavtalen med det landet han bor i. Ergo så får han heller ikke den dokumentasjonen han skal ha. Og reaksjonen fra skatteetaten er da at han må få en attest på at han ikke får attest. Det er ikke enkelt å framføre på et språk man ikke kan, og hvor saksbehandler heller antageligvis ikke kan engelsk. Så igjen, altså den saken her er for dårlig forberedt. Den er blitt innført veldig raskt, og mange sitter med betydelige problemer. Og det går faktisk så, for en del så er det så ille at man ikke har nødvendige penger å leve av. Det bør statsråden ta på alvor. Finansminister Johnsen. Ærede president, det er ikke mulig for meg å kommentere det enkelttilfellet som representanten Gundersen tar opp, men det er klart at hvis det er mange av den typen, og hvis det er slike tilfeller, så bør vedkommende ta kontakt med norske skattemyndigheter, og da legger jeg til grunn at vedkommende vil få den hjelpa som er nødvendig for å kunne skaffe seg den type dokumentasjon, for det er da en viktig del av selve kildeskatten at har du dokumentasjon på at du ikke skal betale skatt, så detter skatteplikten bort. Så i den grad jeg skal ta det opp med Skattedirektoratet, slik at det nå er obs på dersom det skal komme den type tilfeller, slik at de kan få den hjelpa som de har krav på, slik at folk føler at de får en god behandling av norske skattemyndigheter, president.